Da har vi landet på Leirin, flyplassen til hele Valdres, og vi fikk en demo av Norsk Luftambulanse, som klar her i området for å rykke ut hvis noe alvorlig skal skje. Det skal ikke skje noe alvorlig i dag. Det skal skje veldig lite alvorlig. Det skal bare være moro og leik her, og her har halve Valdres møtt opp. Så vi skal se hva de har å by på, Valdres-inninga. Det er jo mat, det er musikk, det er kultur, det er natur, reiseliv og musikkorps. Så her er hele Valdres samlet. Heia mamma og pappa. Nå skal vi inn og se litt på kulturlivet, og jeg tipper det er litt lokalmat. Det pleier å være det i Valdres. Her står da Ragnhild Hemsing og Hallgrim Hansegård, som var med i Frikar. Hei! Du er mjuk og klar? Ja, prøver. Hva skal du gjøre for oss? Vi skal først gjøre litt moderne dans, ja. Basert på norsk folkemusikk og folkedans, Yr. Så skal vi gjøre litt godkarsikkjø fra Valdres og hallingdans da. Ja, du skal spille? Ja, det skal jeg gjøre. Jeg spiller til Hallgrim. Og hva skal du spille? Da blir det Yr da, til Lasse Thoresen, og så blir det jo hallingdans. Vi skal spille både klassisk og hardingfelle. Strålende. Ja. Da koser vi oss med det.
jeg også da. Begynner her da med festivaldress. Strålende, takk skal du ha. De er jo også gift og bor i Valdres, stemmer ikke det? Ja? Slått seg ned i Valdres. Her står det festivaldress, hva er det for noe? Det er hallingbunad, som er harpist. Ja, dette er også hallingbunad, så det er en annen variant. Ja. Det er hallingbunadsgjengen, og det står her framfor festivaldress. Ja, det står her, det er fra festivalmat. Ja, du er fra festivalmat. Ja, så jeg er vinjerokker. Ja, vi har snakket om det når vi flaug over bygd inn i stad, men det er all den gode maten, og Brimien var der i fjor. Brimien var inne hos oss i fjor, da han ble så ivrig at han pratet om det. Ja. Men han skulle se på hvordan sommeren ble. Men vil unge sånne folk som er på rockefestival, vil de ha skikkelig mat? På Vinjerock er det en veldig viktig del om opplevelsen. Og vi ser jo da at folk er lett av industripølsene og hamburgerne, og har lyst på noe helt annet. Så jeg kan vise litt. Ja, vis litt. Fordi vi har det med litt forskjellig. Nå er vi litt helligbrødre da. Du vet Valdersøkken og Hallingen, der jeg er ikke helt forlikte. Så jeg har med lumpe fra Hemsedal flatbakeri. Ja. Det er jo nesten i Valders. Og så tenker vi da bare litt salat. Dette er i stand for kebab. Dette er kebab fordi det er reinsbab. Så tenk meg, dette er da, det er fra Jotunheimen. Ja. Det er reinsdyrskank. Så tenk meg da bare på litt reinsdyr der. Og så har vi rumme fra naboen. Ja, naboen. Jeg har alltid kjekt å få rumme fra naboen. Og så bare tenk meg på det der. Den så god ut, den rummen. Dette er ikke lett rumme da. Nei, men for å sitere Arne Brimi, lett rumme er ikke det samme som rumme. Det er noe helt annet. Det har ingenting med rumme å gjøre. Og der har du da en bab. En reinsbab. En reinsbab, og dette eter de da på Vinjerock? Dette er nattmat på Vinjerock. Og så er det vel kanskje noen lokalproduserte drikkevarer? Lokalproduserte drikkevarer. Ja, da når vi kommer til det da. Nå trodde jeg skulle ta opp den dunken som stod bak deg. Det her er jo pølser trekt i øl. Ja. Så da Så dermed kan du gjøre det litt lokalt. Ja. Så tenkte du bare lokale pølser. Dette er fjellgrispølser. Det var oppe av fra Knut. Ja. Så dette er da laget lokalt. Så da tenker vi da bare pølser som er trekt. Er det halv flaske med mørk øl? Eller en hel flaske med mørk øl. Og så like mye i vatten. Ja. Og for å gi deg en enda mer lokal smak, så har vi da en ramslauk. Nei, det vekker ikke så mye ramslauk i Valdres. Nei. Løvetann. Løvetann? Majones? Løvetann og sennep. Ja. Og litt olje. Og det er alt. Så bare kjører du det til det har den formen her. Og så får du en litt sånn spiss. En helt annen måte å servere den på. Det er jo kanskje derfor at Vinjerock alltid er utsalt lang tid i forveggen. Det er en til grunnen til det. At det er totalopplevelsen i gjeld. Og nå kommer jo den gode maten med på Rakfiskfestivalen. Vi satser videre der. Og gjør det med på Trollrock. Og så kommer vi til naboen. Og rømmen, den kommer fra Skutsøden. Skutsøden, det ja. Det er... Hvordan lager en ekte, ordentlig god rømme? Da må man først flytte på stølen. Ja, du må på stølen. Ja, du må være på stølen. Og så må en separere med rett hastighet på separatoren. Og da får en tjukk og god rømme. Og veldig gul da, når den er på stølen. Ja, for dette, det er egentlig kvalitetstegn å se etter. Hvis rømmen er gul, så er den god. Ja, og da har jeg også tenkt på at den er på fjellet, for der er det næringsrikt godt gras. Går det mye av rømmen din? Det går veldig mye. Vinjerock tar jo unna mye, da. Ja, det kommer tusenvis ungdommer. Ja. Nei, så det er nok det beste produktet vi har. Det er nok en av de beste rømmene i landet, tror jeg. Det er godt, da. Du kan få smake her. Jeg må komme hit på fem. Det er røstig potet med rømmen til Ida, og så har du rakfrisk fra Nordaker. Og der vi skal satse på rakfisken, så er det å få fingermat med rakfisk. Dette er etter ungdommen? Den tøffe ungdommen er etter dette her. Den tøffe ungdommen er på Vinjerock. Moahaugen? Moahaugen gar, ja. Fortell hva du driver med. Jeg driver med kjøttforedling da, og foredler alt lammet kjøttet vårt skjult på garen, og har jo masse produkter utifra det da. For dette du driver med lam? Jeg driver med lam, ja. Som går og graser her oppe i Valdres. Oppe i fjellet her som du har kjørt forbi nå, ja. Ja, vi har kjørt forbi. Ja. Og hva er spesielt med lammer som går i Valdres da? Nei, det er jo det at de går på fjellbeite, og da får de gode urter og får godt kjøtt, og så får de bevegt seg mye, så da får de en god muskulatur i kjøttet med. Så det er jo det som er kluet. Hva driver gassbutikken oppe i Valdres da? På Heggenes. Går det bra? Det går veldig bra.
folk er veldig glad for at vi... Lager du lager nok? Jeg kjøper jo råstoff i tillegg da, så det går jo veldig bra, ja. Det gjør det. Så har du med litt for det som andre lager rundt i nabolaget ditt? Ja, jeg har jo med meg han Stefan. Han lager jo den trejakken og nougatten og disse tilbehørene der, som er veldig bra. Godteri fra Valdres, hva er det godteri? For noe? Det er støl karamell som er lagd av einebær, einelåg, og så det er en... norsk variant av den franske nougaten. Du er fransk? Ja. Hvordan havner du i Valdres? Ja, det er kjærligheten det. Og her har du tenkt å bli. Ja. Og serverer godteri for folk som kommer til Valdres. Nemlig. For franskmenn er svære på godteri. Ja, vi er svære på godteri. Ja, det er en god kombinasjon da. Først litt land. Ja, og så norske tradisjoner godteri. Fantastisk. Og så einebærgelé og einebærsirup. Einebærsirup, vet du, det er bra saker. Og jommagraut og sånn, jeg gleder meg til å gå rundt og ete litt her nå. Jeg må bare helse på alle sammen først. Ja. Det er en spesiell måte å ete trejakk på, som jeg tenkte kanskje du skulle få prøve. Ja. Det er jo den beste karamellen fra Valdres, laget på Bris. Ja, for se noe. Se meg hvordan vi et Valdres karamell. Nå har du vært sammen med Rybak da, på Grand Prix, og er jo en spretten kar. Sånn kan også ete karamell i Valdres. Og her er det rein Valdres-mat. Hva vil det si? Det betyr ekte råstoff fra Valdres, selvsagt. Er det pølse du lager? Ja, hovedsakelig pølse. To slag, storfe og en forepølse. Alt fra egne dyr. Men det heter ikke pølse i Valdres, det heter nemlig? Det heter kurv. Det heter kurv. Kul. Må smake på kurven din da. Ja, vær så god. Du skal få smake på skinka. Den har du laget selv også? Vellagret skinke. Den er snart 2 år, så den har egen smak til. Og så må du selvsagt ha flatbrød fra Valdres. Den henger Valdres. Og dingler her oppe i Aurdal i ja. 2 år. Ja, det gjør den. På garn. Nydelig. Jeg raser videre, for det var så mange her. Takk skal du ha. Jo, vær så god. Her er enda mer kurv. Ja. Fra Bagen. Ja, fra Bagen, ja. Helt riktig. Hva er spesielt med pølse og dikkans da? Ja, det som er spesielt med spekkpølsevåret, så er det laget på gammeldags tradisjonsdagavis. Og uten noe tilsetninger, det er speka på stabber, høyt opp i dalen, i fjellet i Bang. Og kun naturlig spekinga fra 20 minus, omtrent 20 pluss. Så det blir hengt opp i desember, og så henger det alltid fra 3 til 5 måneder. Og så er det da matmerk, så det er geografisk. Ja, det er geografisk beskyttet. Det er 23 merkeordninger som er geografisk beskyttet. Og dette er eneste spekkpølsa, kurv fra Valdres, som har den ordningen i Norge. Går det bra? Er det mange som har kurv? Ja, det går veldig bra. Det er produsert 52 tonn nå i år. I det er jo Valdres. Kul logo, ja, ja. Så det er tydelig at det er mange ja. Som skal ha kurv. Ja, jeg har smaksprøve til det her, hvis du har lyst til å smake. Jeg må smake litt, kinka. Her er det indrefilett og elg. Speka indrefilett og elg. Og så er det reinsdyrpølse der. Elgen var god. Mm. Er det mye elg her oppe? Ja, det er mye elg. Mer enn nok? Ja, det er det. Så fremtiden er jos for deg som driver med speking? Ja, det er det. Takk skal du ha. Ja. Her er enda mer kurv. Her er kurv og kjøt ifra Helle. Nå har jeg hørt så mye om kurv, så nå må du fortelle litt om de andre kakene du har her. Dette er hellekake. Dette er en spesiell kake som jeg har utviklet. Som er veldig saftig og god, og litt lauk i. Laget av lokale kjøttråvarer. Og det er også beskyttet av geografisk betegnelse på kurven. Det er kurven, ja. Og kaka kommer fra helleslakteri. Ja. Hellekjøtt. Hellekjøtt, ja. Hellekjøtt, heter det. Hvis du vil smake, kan du smake litt. Jeg må jo smake litt på... Ja. Dette er en slags valdrisburger, dette nå. Ja, det. Den er veldig populær. Skal leve den til festivalet og... Den går på festivalet? Ja. Vinjer og trander. De som skal på festival kan bare glede seg. Og her er det ikke kurv. Dette handler om overnatting i Valdres. Ja. Alle de fine familiefjellstuene har gått sammen. Ja. Det var ikke dumt. Samarbeider, vet du. Samarbeider? Ja.
Da må du komme og stå på denne siden, sånn at vi kan få med bilder av familiefjellstårene. Ja. Ja. Grønneren og Gommoby og Nytun. Ja. Hvorfor har disse familiefjellstårene valgt å gå sammen da? Fordi vi fant brått ut at vi er faktisk av de tre, nesten tre siste alvorlige og seriøst drevne og med lange familietradisjoner. Så samarbeider vi i stedet for at vi skal forsvinne også. Ikke sant? Ja. Men tror du at, er ikke dette veldig inn da å bo på fjellstove? Jo, det er jo det, men du vet vi konkurrerer med hele verden, så man må jo liksom jobbe litt for å få nye gjester også. Ikke når vi har, sånn som vi flauger rundt her i dag og ser hvor fint det er, så... Nei. Det er bra. Du konkurrerer jo ikke med hele verden i dag. Jeg gjør jo ikke det. Absolutt. Altså, fjellet er supert, vet du det. Det ser dere jo når dere ser det ovenifra. Kan fjellet er supert, og maten er super, og det er jo mange gode grunner til å komme her. Absolutt. Og så, så står det her da, at til dømes et bra sitat da, fra Grønholen. Å komme hit er å reise bort, men likevel å komme hjem. Ja. Frem og tilbake like langt. Ja, det er det. Skal vi se på osten da? Ja. Valdresosten. Hvor kommer Valdresosten fra? Det er fra Fagernes. Vi lager ost i Fagernes. Det har vært tre år nå. Ja. Så vi lager denne type ostene. Det er helt Valdres. Det er laget i sommer. Nå er skyrene i fjellet i Valdres. Ja. Vi lager denne osten. Denne laget er tre år gammel. Tre år gammel ost? Ja. Jeg tror det er galt. Skal du selge tre år gammel ost til folk? Ja, det er kjempegod ost. Ja, det er jo kjempegod ost. Tusen takk. Hvor er du fra i Valdres? Jeg er fra Fagernes. Du er typisk barnefødt i Fagernes? Nei, nesten. Nesten? Ja. Hvor lenge har du vært her? 8 år. Og du kommer egentlig fra? Jeg er her nederlandsk statsborger, men ja. Jeg er kurder fra Kurdistan. Du er kurder, ja? Ja. Og så har du havnet i Valdres. Ja. Og da må du jo si litt om kontrastene mellom hvordan er det å være her kontra... Der du kommer fra da, i Kurdistan? Her er en paradis, og vi er helvete i Kurdistan. Det er varmt 55 grader. Ja, her er det litt mer temperert. Det er litt temperert og rolig og fint og her. Og hva som gjør at du liker deg så godt i Valdres da? Det For det er ikke noe stress her og kjempefine folk her. Og det er roligere og ja, det er det. Ja, det er ikke verst. Nei, og... Vi møtte jo en libaneser ute i Hasvik og en kurder i Valdres, så det er jo internasjonalt landet vårt. Det er det, ja. Det er kjempefint folk her i Norge, så det er... Men kom du med ostekunnskap fra Kurdistan? Nei, jeg lærte å lage ost i Nederland. Jeg bodde 12 år i Nederland, og så flyttet for 8 år siden til Norge. Så begynte jeg å lage denne ost. Nederlandske tradisjoner brakt hit av en kurder. Internasjonalt. Og så har vi Valdres vilt. Ja. Det var en enorm rekke med mat her da. Her går det unna. Hva er du selv mest av i dag? For eksempel elggrillpølse. Elggrillpølse. Ja. Ja, du har laget den selv, eller? Ja, det har vi. Ja. Skyter du elgen selv? Eller? Ikke mannen min. Mannen din skyter, og du lager pølse. Ja, ikke sant. Det er sånn typisk mann- og konebedrift. Ja, ja, det er det. Og dette går det mye av rundt omkring. Ja, det gjør jeg det. Vi har gardsutsalg i Ulnes, så det er vi selv det stort sett, men vi står på stend rundt om. Så får du ta en smak. Jeg skal selvsagt ta en smak av elgepulsa. Gjør det. Det er Valdres vilt, som det heter da. Ja, det kaller oss det. Mm. Det kaller det ikke Valdres vilt, og det har, som alle andre, alle har jo kurv. Ja. Altså kurv som i spekepulse. Ja. Det er åpenbart at dette er spekepulse. Området i Norge. Ja. Det er det ingen, men så det, finnes det litt andre varianter også, og det er jo vanvittig trivelig. Det er sant, det er sant. Og litt speka. Speka, litt geit også, ja. Ja. Geitene må få litt også. Ja, nei, her er det ikke vanskelig å trives i Valdres. Det er bare sinnssykt mye lokalmat. Jeg trodde liksom det var mye andre plasser også, men det bare øker på. Hvem skal ete all denne lokalmaten? Vi er jo bare 5 millioner mennesker.